Det er en person som bare sitter der og bare koser seg. God dag, ha en fin dag på jobb. Du, jeg er syk, vet du det? Jeg tåler ikke å bli skremt, det er ikke tull engang. Fordi de tvingte meg! De er en vennegjeng! Kan de gi deg? Å herregud, det sitter folk der nå, vet du. Jeg har sett det. Det er en morder som er i dette huset. Han og hans spøkelse har drept mange. Og han kommer til å drepe flere. Denne videoen er alt vi har på saken. Jeg pisser på deg. Følg med! Å, fy faen! Jeg går til å sparke noen. Jeg vet ikke, sier. Hva tror du det er? Tror du dette var tull? Ja. Jeg håper du får betalt for det her. Dere skal finne ut hva som skjer her. Det er fire regler dere må følge. Ja. Ikke ta på noe eller noen. Ikke bruk lys. Okay. Ikke stopp og beveg dere. Og ikke splitt opp. Skjønner dere? Ja, men må de liksom? Kan vi bytte plass, eller? Hva heter du? Jeg? Ja, Mohammed. Nei, du, jeg lover deg, jeg snakker med sjefen din. Hele opplevelsen noensinne, ass. Ok, så vi gikk inn der, ikke sant, så måtte vi gå sånn i rekke med hendene på hverandre, på skulderen, liksom. Og så var det, vi kunne ikke få lov til å stoppe, vi kunne ikke ta på noen, men det var folk som liksom skremte oss overalt. Og så på slutten så var det en person som jeg liksom så, drev og prøvde å komme seg ut av et eller annet svart skap. Og så skremte jeg han før han skremte meg, så det var jævlig moro. Sorry, no.